Kjære medvandrere, hjertelig velkommen til en ny kontorandakt. Navnet mitt er Helge Terje Gilbrandt, og jeg er pastor i Pinsekirken Tabernakel Skien. I dag er det en ny søndag, det er 19. april 2020. Og vi kan fremdeles ikke bruke kirka vår på grunn av koronavirusepidemien. Hvor lenge denne situasjonen kommer til å vare, vet vi jo ikke. Men så langt som vi forstår, kommer dette til å vare i mange uker til. Men én ting er helt sikkert. Så raskt som det blir tillatt, vil vi igjen samles. Jeg gleder meg veldig til at vi igjen skal feire både gudstjeneste og nattverd sammen. Bare en kort intern orientering om økonomi. Som menighet er det en stor trygghet at så mange gir fast via bankkonto. Men gaver gitt i forbindelse med gudstjenestene er jo naturligvis borte. Om du ønsker å gi en gave, kan du vippse til Pinsekirken Tabernakelet. Vippsnummeret er 11271. I dag vil jeg minne deg om tryggheten som vi får ha i Gud. For min egen del så har jeg funnet en hvile i Guds hender som jeg synes er vanskelig både å forklare og selv å kunne forstå. Midt i at det er enkelte bibelord og bibelfortellinger som jeg slett ikke forstår, så gjør ikke det at jeg mister tryggheten i det som jeg oppfatter som Bibelens klare løfte om Guds evige beskyttelse, kjærlighet og omsorg. På en måte, jeg tror det er så enkelt som at jeg rett og slett tror på Gud. Jeg er ikke nødt til å tro på de forkynnerne som kommer med teorier og forklaringer som jeg mener gjør Gud til en helt annen person enn den Gud jeg har lært å elske. Jeg er så trygg på at Gud har hørt min bønn når jeg har bedt om at Gud aldri må kaste meg bort fra ham. Jeg har valgt å tro på Gud og leve i troa på at han er mektig til både å bevare og å fullføre. La meg ta ca. 55 sekunder og spille en gammel sang sunget av Inga Mai Hørnberg. Det var en kjent sang for mange år siden. Den uttrykker noe av denne uforklarlige freden, en fred og trygghet som jeg tror jeg bare kan ha når jeg merker at jeg er trygg i Guds hender. Jeg har djup stilla frid i min sjel, i min sjel. Jeg kan ikke alls forklare her den frid min sjel nu har. Jeg bare vet at jeg har fått en hvila underbar. Jeg har djup stilla frid i min sjel. For noen dager siden hadde jeg en sånn flott opplevelse. Og jeg tror opplevelsen faktisk formidler et fantastisk viktig poeng. Jeg har vært innom min eldste sønn og kone hans. De har 3 barn. Den yngste er snart 2,5 år. Det var blitt laget i stand en nydelig smoothie. Den inneholdt flere ting, blant annet jordbær, mango, eplejus. Og da min svigerdatter kom ut på gårdsplassen med smoothien til barna, da så vi virkelig hvordan denne lille gutten på 2,5 år nesten spant av gårde når han løp moren i møte. Det var tydelig at han visste at nå kom det noe virkelig godt. Hele ansiktsuttrykket strålte av glede og forventning. Han fikk et stort glass med sugerør oppi og skulle akkurat sette seg ned for å drikke. Da skjedde det som naturligvis kan skje. Glasset med sitt nydelig sunne og søte innhold sklei ut av de små barnehendene og gikk i 1000 biter på den steinharde, steinbelagte gårdsplassen. Dersom svigerdattera mi hadde vært et monster, så ville hun kommet løpende, gitt gutten et skikkelig slag over fingeren og sagt at «Nå må du lære deg å holde glasset skikkelig. Se hva du har gjort. Det skal bli lenge til neste gang du får smoothie.» Men jeg får frysninger nedover ryggen. Altså, jeg kjenner nesten tårer i øynene, bare ved tanken. Men heldigvis så kan jeg forsikre deg om at min svigerdatter er slett ikke noe monster. Det som jeg registrerte tydeligst, og med litt forundring, det var at den lille gutten ikke selv så ut til å ta uheldet så tungt.
Det virket som han visste hva som nå kom til å skje. Det ble, selvfølgelig, ikke sagt et bebreidende ord. Det tok ikke lang tid før min svigerdatter ga gutten et nytt glass. Denne gangen var det laget av plast, og også denne gangen var det fylt med deilig smoothie. Så da satte guttungen seg ned på trappa, og koste seg så lykkelig og glad over denne velsmakende drikken. Og jeg takket min Gud for både barn, barnebarn og svigerbarn. Det var tydelig at denne lille gutten på 2,5 år hadde lært noe. Og det var at dersom man var uheldig, så kom mamma og pappa alltid til å ordne opp, slik at alt ble bra. Så det var ikke nødvendig hverken å gråte eller sørge. Senere i livet vil vel gutten måtte lære at foreldrenes evne til å rette opp alt som kan gå galt, er ikke uendelig. Han vil vel også måtte lære at ting man gjør kan få konsekvenser som ingen andre bare kan komme og nulle ut. Men den tid, den sorg. Mitt lille barnebarn lever i en tilværelse av trygghet. Han kan ikke tenke seg noe annet enn at foreldrene kan fikse alt. Trygghet er noe helt annet enn en tilværelse av frykt. Jeg ser på mine barnebarn og takker både Gud og mennesker, samtidig som jeg sukker og tenker at slik skulle alle barn hatt det. Alle. Jeg opplever med ujevne mellomrom at personer snakker åpent med meg om frykt. Det kan være mennesker som de fleste tenker er veldig trygge i sin tro, men som allikevel er engstelige for hvordan det hele skal ende. Det er så mange kristne forkynnere som sprer tvil og ikke tro, som setter så mange betingelser for Guds velsignelse, så mye vi må gjøre, så mange forferdelige forklaringer på vonde ting. Når mennesker blir lovet rikdom og framgang dersom de gjør det eller det, og det som var forespeilet ikke skjer, ja, da blir forklaringen ofte både selvbebreidelser, dårlig samvittighet og usikkerhet. Ja, kanskje til og med frykt. For ikke lenge siden så leste jeg om en kjent internasjonalt anerkjent forkynner som ble spurt av en sørgende pappa om hva som kunne være årsaken til at barnet hans døde. Denne forkynneren forklarte dødsfallet med at det kunne være på grunn av barnets far hadde sett filmer med umoralskt innhold. Altså, denne kjente og avholdte predikanten mente at den Gud vi tror på ville straffe den pappaen med å ta livet av barnet til han og kona. La meg spørre litt retorisk, er den Gud som vi tror på slik? Vent litt. Jeg hadde nær sagt, vent litt. Ikke tenk med en gang på forskjellige bibelhistorier som kan beskrive Gud på en sånn måte. Jeg vet at de finnes, men det må være mulig å ha mer enn én tanke i hodet om gangen. Dersom vi er nødt til å ha et bibelord for å si at Gud ikke er slik, så kan vi jo bare sitere fra Esekiel kapittel 18, vers 20, der Bibelen helt tydelig sier at Gud ikke går rundt og tar livet av små barn for å straffe foreldrene for deres gale handlinger. Profeten sier det så klart som dette. En sønn skal ikke bære farens skyld, og en far skal ikke bære sønnens skyld. Den rettferdige skal få igjen for sin rettferd, og den urettferdige skal rammes av sin egen urett. For å si det rett ut, dersom vi går rundt og tror at alt vondt som skjer oss, vår familie eller våre venner, kan være Guds straff for en eller annen synd vi har begått, ja, da er vi blitt offer for et vrengebilde av Gud. Gud er ikke slik. En slik tro skaper frykt og tvil. Om en person blir utsatt for en slik kristendomsforkynnelse og får et slikt gudsbilde, så vil det i mange tilfeller føre til en sunn og god troskrise. Dersom en person kommer til meg og sier at en slik Gud kan jeg ikke lenger tro på, da vil jeg svare at en slik Gud kan heller ikke jeg stole på. Samtidig vil jeg måtte erkjenne at det jeg står overfor er en religion preget av frykt og ikke kjærlighet. Apostelen Johannes sier det egentlig nokså klart. Den fullkomne kjærligheten driver frykten ut. For frykten bærer straffen i seg, og den som frykter er ikke blitt fullendt i kjærligheten. Når himmelens engler kom med beskjeder til oss mennesker, så forteller Bibelen at de som oftest først sa «frykt ikke». Igjen og igjen ser vi at også Jesus sa de samme ordene «frykt ikke». Du, jeg frykter ikke for morgendagen.
Jeg tror på Gud. Jeg mener, jeg stoler på Gud. Han har sagt, mine får hører min røst, og jeg kjenner dem, og de følger meg. Og jeg gir dem evig liv, og de skal aldri i evighet fortapes, og ingen skal rive dem ut av min hånd. Min fader, som har gitt meg dem, er større enn alle, og ingen kan rive dem ut av min fars hånd. En ting er om vi tror at så lenge vi lever helt som vi skal, at vi da ikke har noe å frykte. Men da er frykten aldri langt unna. Jeg tror at vår trygghet i Gud også får lov å være en virkelighet når vi faktisk har kommet til kort, når vi faktisk har sviktet. Jeg fortalte om mitt kjære barnebarn på snart 2,5 år. Den lille gutten så ned på de 1000 glassbitene og resten av det som en gang var en så forlokkende smoothie. Men i hans verden var det ingen frykt. Ikke engang tårer. Han visste at det kom ingen slag, ingen bebreidelser, men et nytt glass med ny smoothie. Kjære medvandrer, Gud er ikke bare Gud, han er vår himmelske far, som elsker med en fullkommen og evig kjærlighet. Tro på han, og legg din hverdag i hans gode og allmektige hender. Det er mitt privilegium og invitere deg til å ta imot Herrens velsignelse. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt ansikt på deg og gi deg fred. Takk for at du så på. Velkommen tilbake igjen neste søndag. Herren med deg og dine.